Hei, dere! I denne episoden skal vi se på en ny tekst skrevet av en abonnent. Jeg har tenkt å rette den. Vedkommende gjør mye bra, men vedkommende gjør også en del feil som jeg ønsker å vise dere, slik at dere passer på å ikke gjøre disse feilene. Så jeg kommer til å lese, og så kommer jeg til å tenke hvordan jeg kommer til å si hvordan jeg tenker underveis. Og rette det også på selve teksten, og så ta en oppsummering og snakke om hva er det vi bør være mer oppmerksom på, og hva er det vi bør tenke mer på når vi skriver. Uansett, bør man begrense bruken av sosiale medier for barn? I de siste årene har sosiale medier vært veldig populært for både voksne og barn. Det passer ikke med vært, men det passer bedre med bli. Verbet å bli kan være litt vanskelig for noe, men det er en sånn et overgangsverb fra at kanskje det ikke var så populært, men nå har det virkelig blitt populært, eller det har virkelig tatt av. Så begrepet å ta av er at det har blitt veldig stort. Men uansett, tilbake til dette her, i de siste årene har sosiale medier blitt veldig populært for både voksne og barn. Her har du en veldig fin, åpen innledning. Stadig flere barn er temmelig opptatt og svært engasjert med bruken av forskjellige apper som kan finnes på nett. Jeg håper at du legger merke til at her er det feil med samsvarsbøying. Vedkommende har tatt E på opptatt, det er veldig bra, men man må også ha en E på engasjerte, for begge disse ordene er adjektiv. Men uansett, denne setningsstrukturen er ikke helt riktig heller, og for meg så har den litt sånn engelsk preg, sånn som kan finnes på nett, could be found online, men her ville jeg ikke ha brukt modale verbet kan, for det modale verbet å kunne er ikke nødvendigvis, brukes ikke sånn som could be found på engelsk. Så her er det, og det kommer dere til å legge merke til, det kan være en del engelsk, direkte oversettelser fra engelsk. Personlig mener jeg at vedkommende har tenkt på engelsk og skrevet denne teksten, og det kan du se om du legger merke til det også. Og hvis du gjør det samme, hvis du tenker på engelsk eller et annet språk og skriver norsk, så blir det automatisk feil. Det må du slutte med. Men uansett, stadig flere barn er temmelig opptatt av, vi trenger preposisjoner, og svært engasjerte i bruken av forskjellige apper som finnes på nettet. Her passer det ikke kan, for de finnes virkelig på nettet. Dette frykter mange for de dårlige konsekvensene det kan ha i samfunnet. Igjen så er det feil setningsstruktur. Vi trenger subjekt, vi trenger ikke en D-setning her. Så jeg ville ha sagt at mange frykter de dårlige konsekvensene dette kan ha for samfunnet. Mange frykter de dårlige konsekvensene dette kan ha for samfunnet. Så, begynn med subjektet. Mange. Verb, så mange frykter de dårlige konsekvensene, det blir objektet, som dette kan ha for samfunnet. Egentlig har du en som-setning, men du trenger aldri som, du trenger ikke ha den med, fordi så lenge du har et subjekt. Hvis jeg sier jeg har en venn som jeg ikke har møtt på lenge, så trenger jeg ikke ha med som, da kan jeg si jeg har en venn jeg ikke har møtt på lenge. Jeg har en video på somsetninger, adjektiviske somsetninger. Så jeg ville ha sagt det på denne her. Mange frykter de dårlige konsekvensene dette kan ha for samfunnet. Dette gjelder spesielt for barn, og dette gjelder spesielt for barna. For har du introdusert barn, så fortsett videre med substantivet i bestemt form. Noen sier sosiale nettverktjenester og plattformer bør fjernes for barn. Nei, det er ikke det de sier. De sier at det bør begrenses, så da må du være konsekvent og bruke det riktige uttrykket. For hvis du fjerner, er ganske annerledes enn å begrense, selv om jeg sier at det har variasjon, så er disse to begrepene veldig forskjellige, og det er ikke snakk om å fjerne, men det er snakk om å begrense.
Så noen sier at sosiale nettverktjenester og plattformer bør reduseres for barn, og da blir den setningen igjen litt dårlig. Så noen hevder at barnas bruk av sosiale nettjenester og plattformer bør begrenses, er nok bedre. Men andre mener det motsatte og hevder at uten sosiale medier kan du må ha subjektet her, barna falle utenfor sosialt. Så hvis du har modal verb og hovedverb, og subjektet kommer ikke i starten, da må det komme mellom dem. Hevder at uten sosiale medier kan barna falle utenfor sosialt. Dette her er en grei innledning. Vedkommende har gode fagord. Det er bra. På setningsnivå så er det en del små feil, og jeg tror at hvis vedkommende faktisk slutter å tenke på engelsk, så vil noen av de feilene forsvinne. Så når det kommer til innledningen, så er den grei, kanskje ikke helt B2, men B1, og mot slutten av B1. Og jeg skal si at det er veldig fint at abonnenten eller personen her nå bruker verb som for eksempel hevder og bruker og pusher seg selv. I stedet for å skrive veldig, så bruker hun temmelig, at hun bruker variasjon. Det synes jeg er veldig fint. Så kommer vi til hoveddelen. Jeg er absolutt ikke fornøyd med hoveddelen, fordi alt det vedkommende har å si i form av argumenter kommer i ett og samme avsnitt. Og det har de ikke lov til. Jeg sier det i alle mine videoer som har med argumenterende skriving å gjøre, er at dere kommer gjerne med tre argumenter som støtter det du sier. Og det du sier kan du gjerne si i innledningen. Etter min mening er sosiale medier som for eksempel Facebook og TikTok ikke bra for barna, og derfor bør de tas bort. Den delen kan gjerne komme i innledningen, og samtidig si, og i denne teksten skal jeg argumentere for mine synspunkter. Så hvis du alltid avslutter med å si personlig mener jeg, etter min mening, og så neste setning så sier du, i denne teksten skal jeg argumentere for mine synspunkter, da har du en flott innledning. Så et annet problem som også er, som jeg sa her, er at du må, når du har et argument, så må du si det, og da blir det argumentet temaet ditt for hele avsnittet. Så må du bygge ut, du må kommentere, argumentere, komme med kommentar og argumenterende setninger til temasetningen din. Og det har ikke personen gjort her. Så hoveddelen er ganske svak. Så, og her ser dere, etter min mening er sosiale medier som for eksempel Facebook og TikTok, vær konsekvent. TikTok er også et navn, så bruk stor T, det har du gjort på Facebook, og sånne små ting er faktisk ganske viktig. Ikke bra for barna, bra. Og derfor bør de tas bort. Ikke glem at alle norske setninger, bortsett fra imperative og uttrykk som er laget med imperative verb, må ha subjekt, og da må du ta med de. For det første er det mange mobilapplikasjoner som blir flere barn opptatt av. Okay. Det som er problemet her er at dette her er en som-setning. Og så lenge du har som, så har vedkommende tenkt på V2-regelen, men som-setning er adjektivisk leddsetning. Og da skal du ikke tenke på V2-regelen, hvertfall ikke når du i som-setningen har subjekt som flere barn blir opptatt. Vi må ikke glemme samsvarsbøying. Så her har vi problem både med setningsstruktur, altså feil struktur på leddsetningen, og så har vi problemet med samsvarsbøying, altså at har du barn, du sier flere barn, da må du bøye adjektivet. Og dette her er et stort problem for mange som er på mot B2-nivå helt fra starten. Nå til dags prioriterer barna minst hjemmelekser fra skolen på grunn av virtuelle samfunn. Her har vi også flere problemer. Nå til dags prioriterer vi kan ikke bruke minst, prioriterer barna hjemmelekser mindre. Eller nå til dags prioriterer barna mindre hjemmelekser. Det går bra, men vi trenger komparativ, ikke minst, ikke superlativ. Ikke ha med fra skolen, fordi hjemmelekser, det får vi fra skolen. Og nordmenn har et uttrykk som heter smør på flesk.
flesk er fettet på grisen, og fettet på grisen trenger absolutt ikke smør. Så når noe blir for ekstra eller for mye av, så sier vi at dette her blir litt smør på flesk og hjemmelekser fra skolen. Fra skolen, vi får lekser fra skolen. Ikke ha med det leddet, for det gjør at setningen din blir ganske tung. Så nå til dags prioriterer barna mindre hjemmelekser på grunn av det her virtuelle samfunn. Virtuelle, det, bruk den i beste form på grunn av det virtuelle samfunnet. For det andre opplever mange depresjon for det de ser og leser på sosiale medier. Grei setning, men for meg har en engelsk preg. Ifølge forskning er mobbing på nettet økt hard mobbing. Bruk hjelpeverbet har mobbing på nettet økt i de to siste årene, og mobbing kan faktisk øke risikoen for angst og andre psykiske helseproblemer. Kjempefint, en flott setning. Dessuten kan overdreven bruk av sosiale medier føre til søvnmangel. Fint, men igjen så er dette ingen av disse her henger på en måte sammen. Kanskje den siste setningen. Så her må man bare gjøre disse argumentene om til avsnitt med flere setninger hvor man utdyper dem. Så hoveddelen er absolutt ikke godkjent. Det forklarte jeg før, og jeg tror også at dere ser hvorfor dette her da ikke er godkjent. Fordi vi får argumentene for det første, for det andre. Vi får også dessuten her et sted, det er fint, men i form av setninger, du må utdype dine argumenter. Til syvende og sist vil jeg understreke at begrensning av bruken av sosiale medier for barn kan være et viktig tiltak. Vi må lære oss en del substantiv, hva slags kjønn de har, i hvert fall sånn som tiltak og sånn som vi kommer til å bruke på norskprøvene. For å beskytte deres fysiske, sosiale og mentale helse. Og ikke stor H, det trengs ikke. Det er ikke et eget navn. Foreldre, skoler og samfunnet må ta ansvar for å fremme sunn bruk av sosiale medier ved å veilede og oppmuntre moderat bruk av sosiale medier. Veldig fint, men klarer du å unngå sosiale medier og sosiale medier sånn to ganger i en og samme setning, gjør det, for det blir repeterende og setningen blir tung, men fin setningsstruktur. Så jeg ville ha sagt at ved å veilede og oppmuntre moderat bruk av dem, eller har du kan bruke da objektet dem, har du andre ord, synonymer som refererer til sosiale medier, bruk dem også. En grei avslutning. Avslutning har jeg alltid sagt at du skal gjenta kanskje de viktigste punktene. Men vedkommende viser heller ikke i hoveddelen en forståelse for andre siden. Så alt i alt så må jeg si at det er hoveddelen som er svak. Her har vedkommende skrevet alt personen tenker i ett og samme avsnitt. Nei, du skal kanskje ha opp til fire avsnitt her, hvor tre av dem skal være tre forskjellige argumenter som understreker dine synspunkter eller ditt synspunkt, og en hvor du viser forståelse for den andre siden. Så det vedkommende her må jobbe med først og fremst er å slutte å tenke på engelsk, fordi jeg har flere tekster, jeg skal også rette dem, som vedkommende har skrevet. Der vil dere se enda mer det engelske preget i språket. Jeg håper også at du slutter å tenke på et annet språk når du skriver eller snakker. Det blir automatisk feil, og når du gjør det, så betyr det at du ikke har kommet langt i språkopplæringen din i språkprosessen. En annen ting er at vedkommende må jobbe med samsvarsbøying, det vil si at ord som jobber for substantiv, det vil si possessiver, adjektiv, refleksiv pronomen og så videre må bøyes etter substantivets form, kjønn og tall. Jeg tror vedkommende har en grei forståelse for setningsstruktur, og det vil falle på plass så lenge hun slutter å tenke på engelsk. Det jeg synes er veldig bra er at vedkommende har gode argumenter som hun kunne gjerne bygge ut enda mer, og hun har god fagord
og hun viser en forståelse for struktur med innledning, hoveddel og avslutning. Jeg håper dere har lært.